velkommen til utdeling av frivillighetsprisen 2021. Og frivillighetsprisen er en del av Bodø kommunes arbeid for å stimulere til mangfold, bredde og en nyskapende frivillig sektor. Og de nominerte finalekandidatene er Frode Ilen Kirkenes, det er Tormund Schuitema og Tverlandsmarkas venner som er nominert av Tverlandet kommunedelsutvalg. Og med dette overlater jeg ordet til vår kjære ordfører Ida Marie Binderød, som skal få lov til å utløse spenninga og dele ut årets frivillighetspris. Kjære alle sammen, årets vinner er foreslått av ansatte, hybelboere, frivillige og avdelingsleder på Villa Vekst. Og da er det en stor glede å meddele dere at vinner av Bodø kommunes frivillighetspris for 2021, det tildeles Tormund Schuitema. Mer fra oss her, men jeg skal lese opp litt av begrunnelsen først. For i 2008 så meldte Tormund seg til Bodø frivillig sentral fordi han ønsket å bidra med noe i samfunnet. Dette resulterte i at han endte opp som frivillig på hybelstua på Villa Vekst. Tormund er i dag den som har jobbet aller lengst på hybelstua, og det som frivillig. Han takket tidlig nei til å få en lønnet stilling, og han var tydelig på at han først og fremst ønsket å bidra med frivillig innsats. Tormund er en ekte ildsjel og hverdagshelt, og en særdeles verdig og velfortjent vinner av frivillighetsprisen 2021. Gratulerer og tusen takk på vegne av oss alle sammen. Vi ser med han. Well, we can celebrate the time. The machine. We play all the songs. Liten oppmerksomhet til de to andre finalekandidatene også, fordi at de er også hverdagshelter. We live and love, believe the sun that will go well. Så har vi han Tverland. Det er også en sang om det store fellesskapet. Jeg så deg i går på gata, da byen lå kald og stor. Jeg så du var ny i livet, jeg så du var ny. Og mora di bar en koffert med alt det hun eide i. Og du gikk og bar på hennes drøm om en gang å få bli fri. Og du ga meg et smil, kom og hjelp oss, som en fugl i vinterland. Ingen får ta fra deg fargen du viste meg, og må drømmen du bær bli sann. Sommerfugl i vinteren. Og mora di bær på minna om alt det hun har forlatt. Hun vet ikke om hun ser igjen han som de tok en natt. Nå holder hun deg fast i handa, så gjør hun deg varm og god. Hun håper du er velkommen hit
så såren en gang skal gro. Kom, og du ga meg et smil. Sommerfugl i vind.